Når du skal sette i gang oppvaskmaskinen, kan jeg tenke meg at du gjerne vil at den skal være strømbesparende og miljøvennlig. Hvis det høres ut som deg, så bør du definitivt vurdere denne oppvaskmaskinen fra Bosch. Skuffelsen kan være stor hvis du åpner døren når vasken er ferdig, og du ser at enda et glass er knust i maskinen. Det problemet vil du ikke oppleve igjen. Med det nye glassprogrammet Glass 40 grader kan skjøre krystallglass vaskes og tørkes varsomt og forsiktig, og som bonus får glassene en vakker glans. Du vil heller ikke se spor etter tørkingen. Du kan også velge Extra Dry på andre programmer, hvis du vil ha ekstra grundig tørking av oppvasken. I tillegg har den en innebygget mengdesensor som måler vannnivået. Den registrerer altså om du har fylt maskinen helt opp, eller om du ikke har satt så mye i den. Hvis du for eksempel ikke har satt så mye i den, skal den logisk nok ikke bruke så mye vann, og det tilpasser den faktisk helt automatisk. Her vil du også spare både vann og strøm. For å holde hygienen og maskinen på topp, kan du slå på Machine Care. Det er et spesialprogram som fjerner fett og kalkavleiringer. Dermed sikrer du at oppvaskmaskinen alltid er ren. I tillegg har den AquaStop. AquaStop stenger rett og slett av vanntilførselen hvis det er lekkasje på slangen, så du ikke står der med vann over hele kjøkkenet. Husk bare for ordens skyld å måle om du har plass til den på kjøkkenet ditt. En ekstra fin detalj er at du har 100 dager på deg til å bli kjent med den nye oppvaskmaskinen din. Bare registrer den senest 2 uker etter kjøpsdato, så får du 100 dager på deg til å finne ut om du er 100% fornøyd. Hvis ikke, kan du levere den tilbake igjen. Har du spørsmål, sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.